Ole tar Vålerenga, smart spilt, og det vel Hessler som sender Vålerenga i ledelsen i Sparta Amfi. Raymond Hessler med sitt tredje mål for sesongen. Ja, Hessler, han har vært ute med skade lenge, og synes sikkert at det var fantastisk moro å komme tilbake på den måten. Her kan muligheten komme for hjemmelaget. Hame spiller foran også, og legger en stråle til rette. Stedet så er det Trygg som kommer. Bra. Oi, skøyteløpet Trygg og legger en perfekt rette. Og får et strålende skudd for en avslutning. Og det er 2-1 til Vålerenga. Denne gangen er det Jonas Oppøyen. Og vel sjelden truffet bedre. Da går et skudd Cesar. Sørvik plukker opp for Vålerenga. Og så sitter det pucken fra Daniel Sørvik. Bekken. Ja, det kommer en puck. Ja, det var en puck som kom ut, og han snur seg rundt og sender i vei et dragskudd, og det gikk rett opp i krysset. Jeg er litt usikker på om det var innom en kølle. Ja, det er bra powerplay, men samtidig skal vi skryte av Vålerenga, for de er... Det er ikke Vålerenga! Det er en sikker!